Det en lit flyplass. Vil du ringe en? Vil. Ring en venn. Alle i vår, alle. I vår familie. Lange armer. Det er en liten flyplass. Er det plass? Er det plass? Plass. Også oss. Plass. Hvorfor er hvorfor? Barna. Uhøflige. Uhøflige. Hvorfor er barna hans så uhøflige? Kan du ringe etter? Kan du ringe etter en taxi til oss? Har vi plass til alt? Har vi plass til alt? Nei, vi har ikke dobbeltrom lenger. Dobbelt lenger. Vent til vi er ferdige. Vent. Til. Ferdige. Nei. Vi har ikke dobbeltrom lenger.